disse tilfellene vi bare hadde én temperatur. Men nå kan vi risikere, hvis du oppgir alt blankt, at det er den selektsetningen vi utfører. Ingen begrensning. Det er da 90 000 records vi skal beregne gjennomsnitt av. Så la oss ta den først. Hvordan skal vi beregne gjennomsnitt? Og da må vi selvfølgelig, i stedet har de én temperatur, nå har jeg mange, da må jeg gå gjennom alle sammen. Du, while, not, end of file, den har vi sett før. Greit, og så gjør vi et eller annet inni her, og så nedi her sier vi loop. Ok, vi må da ha en variabel for å beregne gjennomsnitt i. Dim, sum, s, double. Og så må vi kanskje ha antall. As integer. Skriver som en gris. Sånn. Men ja. Sum er lik sum pluss temperatur. Antall er lik antall pluss 1. Da er vi ferdig. Move next. Og så sier vi her. Og så vil de kanskje ha litt format på her, så vi får det ut i ja, en desimal. Jeg husker ikke hva format var. Skal ikke ta helt feil. En for mye kanskje, ja. Men det var ikke så dumt. Men hvorfor vil ikke det programmet her virke? Eller hvorfor vil det virke bare nesten? Du må gi sum og antall. Ja, det er viktig. Sum må settes lik null. Yes. Men det er en liten feil her. Og dette er problemet med programmering, og grunnen til at vi ofte tester program for å se fornuften. Men du vil også se det hvis du debugger. Har vi temperaturer for alle dager? Nei, vi har noen sånn minus 99,9. De vil jo ødelegge gjennomsnittet vårt ganske dramatisk. Så vi må håndtere de. Det er lett å glemme sånne ting. Men du finner feil med testing. Derfor er det viktig å teste programmet godt når du er ferdig. Det er også viktig å kjøre de litt i debuggingsmodus. Og pokker ta, der kommer det sånn minus 99. If temperatur forskjellig. Ja, minus 99,9. Det er en dobbeltverdi. Det kan være litt farlig å spørre om det er lik minus 99. Men vi sier at hvis temperatur er større enn minus 70 grader, for eksempel, eller vi kan si minus 90 for å være helt sikker, nå er det her midt England, så det er vi er nok, så gjør vi sånn. Altså, dere kunne skrevet forskjellig fra minus 99,9, men den der er litt tryggere, altså. Jeg lurer på hvor lang tid vi tar, men vi får nå bare teste, da. Og her nede blir resten av timen når vi skal gjøre det programmet her. Vi saver den i hvert fall.
champion. Save on. Ja, han gjorde visst det. Ja. Vi har et lite problem her. Det er rart. Men du har jo, du har antall som inte går, og det går bare til 16 000. Og jeg antall, ja selvfølgelig, det er den som er, ja. Bra tull. Jeg har gått. Ja, det var antall som slo til. Det var helt klart dere så det mye fortere enn jeg. Jobber nok. Her gjør han det, skal vi se. Hvis jeg forvirker at den her er. Så vi kan i hvert fall sjekke. Og jeg har haft den. Ja, det ikke, ja, men det er det samme nå. Vi ser ikke på det helt tatt. Vi trykker break nå da. Nei, nå begynner jeg å lure på hva som skjedde egentlig her med denne. Bare se om jeg i helt tatt startet. Jeg følte den ikke startet, jeg. Gjør han. Ja, jeg er redd, det kan ta litt tid, altså. Hvorfor virker ikke break på den her? Aha, vent litt. Vet du hva jeg er nå? Han har allerede funnet svaret. 9,4. Jeg må stå her, jeg, og så vet jeg, skal vi se, vi kan gjort det. Nå, vent litt. Nå er det, jeg tror jeg må lukke den her, altså nå har det skjedd et eller annet underlig. Det nei. Skal vi se, hva er det egentlig som skjer her? Det, altså, det her er typisk sånn 2013-tull med. Hva er det? Sånn. Designmjuk. Nå setter han Macro Security. Nei, det er det at nå har han her, det som du sier, han har sikkert funnet på. Kan du prøve å skrive ut antall da, og se om den teller? Det var en god idé. Sånn, nå er det i hvert fall save alt. Skal vi se. Vi skal skrive ut antall, ja. Og så må jeg legge på do events, for ellers vil den utskriften aldri bli utført. Fordi at programmet tar alle ressursene,
Og så sier jeg, skriv ut antall. Ja, sier han, bare vent til vi er ferdig med programmet, så skal jeg gjøre det. Men sier du er venn, så forlanger jeg at det blir gjort med en gang. Så vi må da lage en tekstantallvariabel. Det er noen sånne forskjeller på, små forskjeller på disse versjonene. Hva du husker? Antall lest. Det er spennende å se om vi får det til. Men jeg er redd for at du er inne på noe etter annet, men det er noe sånn der makrogeier, noe sånt tull. Problemet er at det her er en sånn, jeg kan ikke sette opp denne aksessen sånn som jeg vil at den skal virke. Det er satt opp av IT-senteret. For ellers så pleier jeg også å si at jeg aksepterer absolutt alle makroer, uansett hvor farlig de er da. Vi ser om vi har fått med den første antallen nå da. Ja, ok. Så da kan vi gå tilbake hit. Så nå går det i hvert fall. Da trykker vi F5. Så ser vi på skjemaet. Ja da. Liten pause til vi når 90.000. Men det var lurt å ha det her, for det er litt respons. Når programmet tar lang tid, så det er greit å gi fortelle brukeren det. Hvis det er snakk om 2 sekunder, så setter jeg på et timeglass. Det er veldig lett å gjøre i VBA. Du sier du CMD over glass. Så kommer et timeglass på, og så kan du gå, si du CMD over glass false, så du skal skru det av. Hvis det er operasjoner som tar så lang tid som det her, så enten så bruker jeg din idé om å telle opp, eller så lager jeg ofte en sånn bar som går over, sånn som du ser. Du kan se på det etterpå. Det som er problemet med den, under debuggingsmodus, så stopper du kanskje programmet etter du har utført den, og før du får utført den. Og så sitter du med timeglass som kursor fra nå av. Så jeg pleier ikke å bruke det der før helt til slutt. Ja, 9,4. Det som er litt problem med den løsningen her da, det er at det som tar tid, det er å skrive ut i det. Ja. Hva? Nei, det vet ikke brukeren, og som sagt, du må fortelle at noe foregår, så det er greit. Men du kunne selvfølgelig, jeg kan vise deg hva du skal gjøre. Hvis vi skal være veldig avansert da, nå begynner vi jo selvfølgelig å komplisere programmet ditt. Men det du kunne gjort her, at du gjorde ikke den før hver tiende, eller hver hundrede, sant? Ja, men du må da, det går fint an, altså, du må da, du må gjøre sånn. Altså, du må flytte den siste rekorden, så må du finne ut hvor mange rekords det er, og så må du gå tilbake til den første, og så må du gjøre akkurat som vi gjorde i sted. Nei, vi glemmer den. Vi godtar at den kverner i vei. Ok, nå finner vi gjennomsnittstemperatur hvis ingenting er oppgitt. Men det var ikke det vi ville. Vi ville at vi skulle oppgi år, eller ingenting, måned, eller ingenting, dag eller ingenting. Det som er det geniale da, det er vi bygger opp den stringsetningen. Ok, vi tar vekk den her F9-en. Så sier jeg her, if text
og forskjellig. Nå er ikke helt sikker på om det er blank eller null. Jeg tror han er null. Men jeg vil ikke vite det. Jeg sier not. Den. Her er vi smarte, skjønner du. String SQL er den string SQL som står rett over der. Og V og er lik og tekst og. Så hvis han har oppgitt et år, så legger vi på begrensningen for året. Hvis han oppgir en måned, så legger vi på begrensning på måned, og så videre nedover. Ja, du skal ikke hette tekst. CMB selvfølgelig. Det var noe ene. Det er flere feil her, altså, men du får se om du kan klare å finne. CMB. Du skulle spørre, kan du ha where flere ganger? Ja, nettopp. Genialt spørsmål. Det kan du selvfølgelig ikke ha. Nei, den skal være måned, og den skal være CMB-måned. Da må vi bare skrive de her. Tekst da. Nei, CMB dag, helt riktig. Vi kan ikke ha flere ganger nedover. Og da finnes det også en genial måte å løse det på. Vi lager en string som heter W. Og så sier jeg her helt før jeg begynner å sjekke noe, at W er lik. Ja, fordi plass til blanke her også da. Yes. Og så sier jeg, nei. Hvis de nå velger å, så gjør noe smart der. Hvis de velger å, så sier jeg where å er lik. CMB å. Hvis de også velger måned, så i og med at jeg har fikset den der, og gjør selvfølgelig det her nede å, her. Hva gjør jeg her? Jeg forsøker å være lur. Og så akkurat som du sier, vi kan ikke ha ved mer enn en gang. Og vi kan risikere at året null, måneden er null, og dagelig null. Da skal vær inn her. Vi kan også risikere at vær kommer her, men ikke her, hvis begge de to er satt. Hva skjer nå? Hvis år er oppgitt, så legger jeg inn W, som er vær. Da står det vær og er lik det der. Her settes W lik blank. Ja. Du, altså, du må ikke legge to hak foran oss, legge ett hak foran deg, for det skal vi ta neste gang. Så det her kommer til å funke, bortsett fra, den skal endres til end. Vi skal inn i en andre. Da vet du, det her er noe som dere må studere i løgndom, men skal vi se om det her. Det kan godt hende det fungerer, så vi kan jo bare forsøke å se.
De bøy. Og vi stopper. Nei, vi stopper her oppe så vi ser kan det bygges opp. Yes! Det, skjønner, det her, hvis vi får det til det her, så har vi gjort noe fantastisk, for da har vi laget et veldig fleksibelt program. Ok, nå velger jeg år, jeg velger måned, og jeg velger dag. Her tar vi select temperatur, form temperaturer, where, og er lik 1772. Select temperatur, form temperaturer, where, og er lik 1772. Det ser veldig fornuftig ut. Og så oppgir vi måned da. Hva? Vent litt, den der er feil. Nå er det bare rysk. Ja, den må kjøre om igjen. Opp igjen dit. Nå er stringen. Ja. Da det er litt verre å programmere her enn å programmere for seg selv. Ok. Yes. Så langt er alt bra. Så tar vi på dagen også. Select temperatur, form temperatur ved året 1772, en måned lik 2, en dag lik 8. Akkurat det vi ville ha. Ok, da stopper vi den. Da trykker vi save, har vi rettet noen feil. Så går vi bort hit, og så kutter vi ut måned. For vi håper at den er i snøl vår virker. Stringen er år 1772. Hoppet over den. Og daglig kotte. Vi har fikst det. Vi kan stoppe den, og så kan vi sjekke en ting til. Hva hvis ingenting er oppgitt? Select temperatur, form temperaturer. Og nå har vi et program som kan brukes til utrolig fleksibelt, bare fordi vi la på det her lille stringmikket her. Og det her er egentlig et nyttig program som kunne brukt av meteorologer som var interessert i å undersøke disse dataene her. Så vi kan nå, vi kan sjekke på det her. Ok, 1773, 9,3. Jeg håper ikke jeg velger 9,3, uansett hva vi velger. Det var varmere i 2013 enn det var i 1772. Skal vi ta noen andre eksempler? 1778. 9,7. Det er 366 dager. Ja, det skulle da. Ja. Hvorfor fikk ikke jeg den 1813? 8,7. Så tar vi nyere temperatur, 2013. 8,5. Ha! Det var kaldere i 2013 enn det var i... Men det er ikke hele året fått med. Nei, det var mulig at 2013 var ikke komplett. Det er sant, og da er det ingen vits med 2013, for det vi ser på gjennomsnitt. Altså 2012 er nok den høyeste vi kan gå til egentlig, altså.
mye varmere nå enn de var i 1813. Men vi ser at programmet har en liten svakhet. Det er fluktasjoner fra år til år, så det er veldig kjekt hvis vi kunne se på perioder. Det kan vi fikse. Det skal vi gjøre før vi gir oss. Har vi to år. Nå skal vi programmere det. Ja. Hvis vi har ett årstall, så ber vi om likhet. Hvis det er to årstall, så skal vi ha et intervall. Så da sier jeg kalte han til år. Ja, bare til. Og så kan jeg si else if, det er en fin setning. Og så bør jeg nok passe på, ja, og så hvis jeg kommer inn hit, og så sier jeg at den er der. Her gir jeg en feilmelding. Hvis du har gitt det til år, så må du også ha gitt det fra år. Du kan gi bare ett år, men da må det være det første året. Ok, det er gjort her. Hvis du har oppgitt et til år, så må du ha oppgitt et fra år, ellers får du feilmelding. Det jeg skal gjøre nå da, er å si å større er lik CMBO and å mindre eller lik ok, så hvis vi har oppgitt et intervall, så skal jeg kunne gi deg temperaturer for det intervallet. Men nå må vi sjekke om det her virker. Vi kan ta en debug først. Det går bra. Trykker F9 der. Gå tilbake inn hit. Ja. Den kan gå til etter CMB-år, for noen ganger er den et konkret år, og noen ganger er den starten på et intervall. Og da går jeg i det her, og så sier jeg vi skal se fra 1772 til 1812. 1822, de første 50 år. Nå går vi inn hit. Den hadde verdi, den også verdi, så ingen feilmelding her. Og hva sier stringen vår? Select temperatur, formtemperaturer ved å er større eller lik 1772, og å er mindre eller lik 18. Hva var det valgte? 22.
Skal vi kjøre den nå? Det gir seg ganske snart der, ja, 9,1 grader. Så velger vi 2012 her, som egentlig, det er helt riktig at, som du sier, 2013 ikke er komplett, så egentlig bør programmet bare gå til 2012. Men hadde jeg gått inn og funnet en ny verdi, så sikkert funnet det. 2012 minus 50 år? 1962. 1962, det er jeg enig med. Og da temperaturen 9,1 de første 50 årene, og så ser vi hva den er på de siste. Vi kan ta de første 100 årene, så vi ser jo at vi har en global oppvarming her da. 1732 til 1872. Da må vi vente litt lenger. Men det som kunsten her er å jobbe med den select statement, og så bygger de opp akkurat sånn som vi vil. Og du ser, vi bruker bare if-setninger, sant? Vi lager stringer, og så får vi egentlig oppnådd et veldig fleksibelt system. Denne skal gå til 30.000 eller noe sånt, 33 eller noe sånt. Vi burde jo nullsatt temperaturen før vi startet. Det ville vært litt fint. Ikke det står 9,8 under hele veien der. Det skal vi huske på. 9,2. De første 100 årene. De siste 100 årene. 2012. 1912. Ja, det kan være greit å ha den liggende der som den får i temperaturen, altså. Jeg vet ikke. I den øvingen som spises lagt ute, så er det meningen vi skal legge det inn i en database. De svarer nå da, men det kan vi vente med. Så nå ser vi på de første 100 årene, gjennomsnittstemperaturen kontra de siste 100 årene. Og 9,2, det var han i de første 100 årene. Og så blir han 9,7. Så vi har en temperaturstig. Vi kan gjøre det her om igjen. Vi kan se på januar. Da burde det gå til en tolvtedel. 4 grader på de siste 100 årene. Så kan vi gå tilbake til de første. ...72... 2,8. Det er ganske stor forskjell, 1,2 grader på januartemperaturen. Så kan vi se på juni. ...14,4. Og så velger vi de siste. 'Temperaturen har steget, men hvis vi ser på januar, så har steget en ganske stor forskjell i januar. Mens juni var ikke det så stor forskjell. Det kommer spennende å se, gjelder det her også juli? Og da kan vi begynne å lage noen teorier på grunnlag av de dataene her. 16,2 i juli, de siste 100 årene. Nå kan vi skrive paper, vet du. Men altså det vi ser er at, altså nå har vi bare sett på 2 måneder og 1 vintermåned, men sannsynligvis, så det vi ser som en trend, det er at temperaturen har steget generelt fra 1772 til i dag, men mest om vinteren. Og jeg vil si, min erfaring fra Molde er jo kanskje akkurat de dataene der. Det er ikke sommeren jeg bortsett fra i år, det har vært en varm sommer. Men vi har jo hatt sommer i fjor og det året før, sant? Det var bikket jo knapt 10 grader om sommeren. Men januar kan være like varm som juni, sant? Ok, så det vi har gjort nå,
i løpet av 2 timer at vi har laget et nyttig program. Dette her kunne vi dratt med bort til videregående skole og solgt som en database med et program som de kunne bruke for å diskutere global oppvarming. Selvfølgelig så måtte vi lage noen kurver og grafer og en del sånne ting, og en litt fine farger og den type ting, men det er altså et nyttig program. Og vi ser at programmet består bare av et fåtal programlinjer, så det er ikke så vanskelig å få gjort alle mulige til. Det er ikke mye programlinjer her. Da lager jeg den. Tenkte bare, skal vi se, har jeg tilgang? Skal vi se. Vi hadde et minutt igjen. Da må jeg gå på den der. Ja. Ja. Ja, nettopp. Det lurer det. Jeg tenker å vise dere eksempel på noen andre programmer jeg lager, men det kan vi gjøre en annen dag. Vi er litt i tvil flere av oss. Jeg vet mange har brukt relationships til å løse dem. Jeg har gjort det i hvert fall. Ja, det er kanskje unødvendig komplisert da. Vi vet ikke hvordan ellers vi... Nei, men skal vi se. Jeg må først... Jeg skal ikke programmere noe i det hele tatt. Jeg bare finne øvinger. Nei, den var gammel. Tabeller, ja. Lag en tabell som kan inneholde alle data med en student. Lag en tabell som kan inneholde karakter. Bare vil du koble student til karakter. Det her er veldig enkelt, skjønner du. Det er mye enkelt nok, jeg tror. Det kommer ikke til over. Altså, er det greit å lage et studentregister? Ja. Ja, det har vi gjort før, sant? Men altså, der vi før hadde lengder og høyder, så skal du nå ha litt flere variabler nedover. Greit nok. Og en ting jeg glemte å si, dere må legge inn noen testdata. Dere først har laget det. Karakterregister, akkurat det samme. Hvordan vil du koble studenter karakter? Jo, karakterregister må inneholde et felt som heter studentnummer. Det har vi jo gjort. Ja. Men det å bruke relationship, så kan vi koble studentnummer i begge. Ja, det er sant. Så da har du gått litt lenger enn det jeg har bedt om. Her kunne du egentlig svare, hvorfor har vi ikke karakter? Ja, hvordan vil du koble studenter karakter? Svar, studentnummer. A. Det er svaret. Det er svaret, ja. Hvorfor har vi ikke karakter samme tabell som opplyser om studenten? Men dere som svarte på det sist. Her kan du svare på det, vi har mye flere karakterer. Vi har mange karakterer per student. Ja. Jo, men om dere går for langt, så er det for all del dere lærer jo mer. Men altså, det her er en veldig enkel øving. Ja. Vi har... Du, nå skal jeg vise dere i løpet av 4 sekunder. Hvordan kan du løse det? Dere kan det her, som du sa. Create... Studentnummer, datatype, number, navn, datatype, tekst. Ok, nå har jeg en tabell, studentnummer, og den skal hete student. Men i mitt veldig enkle eksempel her, så inneholder han bare, ja, sa jeg nei på det. Hva har jeg glemt? Ja, men hvorfor forsvant denne her? Du må bytte view på den. Åpne tabellen først. Åpne der. Tabellen. Ja. Ja. Det her er en kompleks måte å gjøre det på, men greit. Og så lager jeg en
Student nummer 1. Sånn. Da har jeg laget, ja, og så skal, hva skal være primary key her da? Riktig, det er alle tre tingene. Ja. Ja, selvfølgelig. Er dere enige i det? Her er hei, alt det her primary key, og så må vi selvfølgelig ha plass til en karakter her også. Ah, caps lock, tekst. Greit, da har vi laget den. Yes, nå har vi to tabeller. Nå kan du bruke relationship for å koble de ihop. Da vil Access passe på at for hver karakter du legger inn, og studentnummer, så må det finnes i registret. Men du kan også gjøre noe nytt. Så i praksis så trenger du egentlig ikke gjøre det. Jeg, som sagt, jeg har valgt å ikke gjøre det, for jeg synes at jeg mister litt kontroll, og brukeren får en del feil fra Access, så jeg har lyst til å gi til dem. Men du kan lage en query her. Yes. Så her skjønner du. Genialt. Dette er fantastisk verktøy. Vi slutter på det. Her åpner en query. Her ser vi de to tabellene vi har. Og så lager jeg en kobling der. Men det er jo akkurat det samme som relationship. Ja. Bortsett fra, nå har du kontroll. Fordi at dette her vil ikke bli kontrollert før du kjører queryen. Så hvis brukerne holder på å gjøre et eller annet, så først når du kjører queryen, hvis du oppdager at det ikke finnes noen, du kan gjøre denne enveis også. Du kan si at denne her skal gå only include rows, ja det er egentlig det du vil ha da. Men du kan ta alle fra studentregister, only those records from karakter ved the joint fields are equal. Det du vil ha. Da får du med alle studenter og karakterer dersom de har tatt eksamener. Det er det du får. Dette her er ikke noe kontroll som blir utført hele tiden. Dette er en query som jeg kjører da. Når jeg vil. Ja. Fordelen kommer når du skal bruke det. Ja. Men, som sagt, mange bruker relationship. Det er kanskje standardmåten å bygge det opp på. Mitt problem er mulig at det er, altså, du trenger ikke bruke det, men da setter du, da sier du at i mitt system, hvis vi oppgir en student her, så skal han finnes her. Jeg bare forstod det som det jeg las på nett, at hvis man er joiner, eller kobler sammen to tabeller, så gikk det an å ha en settings på at hvis du slipper den studenten, for eksempel, så skal du gå gjennom alle andre tabeller og fjerne den. Ja. For eksempel. Ja, nettopp. Men, det vil ikke jeg, sant? For det, la oss si at, ta eksempel på for Osau. Hvis de har en de har en struktur som sier en tegning. Og så har vi ordre, og en ordre hører til en tegning. Hvis de vil slette tegningen, og du har en relationship, så vil alle ordrene forsvinne. Det vil ikke jeg. Hvis de forsøker å slette tegningen, vet du hva jeg sier da? Jeg sier, det finnes ordre for tegningen, slett disse først. Og hva sier de? Ja, men vi kan ikke slette de ordrene, for det var ikke det de tenkte. For de tenkte kanskje, tegningen er ikke lenger aktuell, men problemet er at tegningen er dokumentasjon på ordre som vi gjorde for 10 og 20 år siden, og de må vi ha fortsatt i systemet. Det finnes en annen sånn propellleverandør her, og av og til kommer de til Osø og sier, du har dere data på den propell som vi laget for 10 år siden. Og hva er problemet? Jo, de har et regneark. Så har de laget en propelltype. Og så er det noen som synes at den er litt tynn, den propell. Vi må, bør kanskje øke tykkelsen litt. Tar de opp regnearket, øker de tykkelsen, trykker de seil. Hva skjer da? De har ikke dokumentasjon på gamle blader.
Så sånt må du passe på i datastemmet. Så jeg har valgt, altså jeg begynte med relationship, jeg også, bygge opp flotte relationship, og så oppdaget en, var forferdelig tunget å teste. For under testing så kan det godt hende at du har karakterer uten av studenter, og studenter uten karakterer, og alle de tingene der. Og så oppdaget jeg at brukerne fikk en del feilmeldinger som jeg ville ha kontroll på. Det har kanskje litt å si hvor kompleks databasen din er, og hvor stor database du har. Men klart, hvis dette var et databasekurs, så vil vi snakke veldig mye om relationship. Men dette er et programmeringskurs. Så vi skal stort sett ikke bruke det. Vi skal bruke tabeller, og så skal vi bruke query for å sette sammen tabeller på en måte. Og da har Access dette utrolig enkle query-systemet. Så du kobler sånn på måten her. Det er ganske logisk. Et studentnummer har karakterer her, sånn. Men det ikke sikkert det har karakterer. Før var det en toveiskobling. Da vil det si at da vil det studenter som ikke hadde karakterer ikke komme opp. Det er jo feil. Vi vil ha de også, de som ikke har tatt eksamener. Og her kan vi dra felt inn hit. Vi skal bruke det her senere. Så query, utrolig enkelt i Access. Lett å sette opp, kjapt og greit. Du kan selvfølgelig skrive SQL-setningen som du vil. Sånn, vi ser at du skal ha med studentnummer her. Bare gjør det enkelt. Studentnummer, navn. Ja, jeg kan egentlig gjøre sånn. Ta med de der. Så har jeg laget en query som henter de verdiene fra de to tabellene. Så egentlig er det et view, en ny tabell, men det er ikke en ekte tabell. Det er bare et view, et utsyn på en tabell. Hvis vi vil se på koden, så er den koden som Access har generert for meg, den ligger her. Og noen ganger går jeg inn og fikser koden hvis det er veldig komplekst, og jeg ønsker å gjøre det enda mer komplekst. Men dette her er viewet, ja det var et annet view, design view. Det her er utrolig enkelt. Men jeg lukker denne her, så har jeg fått laget en query her. Nå hadde jeg ingen... Ja, jeg ser. Ja, du er helt rett. Jeg skulle rette opp denne feilen oppe, ja. Du er helt rett, siden de er primary. Jeg har aldri fått karakterer frem i tid. Det er sånn vi egentlig gjør det, da. Nei, vi gjør ikke det sånn. Vi pleier å ha eksamen og sensurere først. Sånn. Da kan vi lukke den. Her har vi koblet sammen på studentnummer. Men jeg glemte å ta med karakter. Kanskje vi skal gjøre det. Går vi bort der. Tar vi design view. Jeg glemte å ta med. Han skal egentlig spole til høyre her da. Da vi kobler sammen de tabellene. Så det her, det kaller vi et view. Merk at Anne er med, selv om jeg ikke har fått noen karakterer. Og det er fordi at de hadde en pil som sier at alle som er studentregister skal være med, i tillegg legge inn karakter på de som har karakter. Yes. Så query. Ja. Men vi skal komme tilbake til å snakke om query senere. Det er et veldig sterkt begrep, og veldig enkelt begrep, og gi oss mulighet til å gjøre masse smarte ting. Det dere begynner nå er å studere denne globale oppvarmingsprogrammet. Men det dere kan se er at nå har vi allerede begynt å lage ganske avanserte ting. Så
det må spørre dere om. Det vil dere at vi skal få se. Synes dere det blir for komplekst? Eller skal vi begynne med enklere ting, fortsette med enklere ting, eller skal vi holde oss på det nivået vi er på nå? Opp med hånden de som mener at dette er i overkant av det de har lyst til å lære nå på dette tidspunktet. Og de som synes det er greit, resten. Ja. Ok, så vi forsøker oss å ikke rykke alt for fort frem. Vi skal forsøke oss å dempe oss litt, og så lage litt enkle ting. Men det dere bør gjøre, ta opp koden, kjør det her. Legg inn noen spørringer på år, måned, dag, og se hvordan det her virker. Det er en veldig grei måte å forstå program, og så kjører de gjennom i debuggingsmodus. Ok. Da.